Det er mandag 23. mai. Velkommen til Dagsorden. Mens Oslos byråd jager spøkelser, altså det store utslippsspøkelset, ved å tillegge klimabudsjettet 70 millioner kroner, som for eksempel kunne gått til flere politimenn i tjeneste ettersom byen renner over av vold, men pytt, jobber EU for å ødelegge svensk drikkevann for å redde klima, sånn at vi alle skal overleve. Svenskene inkludert. En klimakatastrofe som vil ødelegge drikkevannet i år 2100. Og tror du det hjelper å protestere, sånn som flere av ordførerne nord i Sverige gjør, da må du tro om igjen. For demokratiets beskytter EU har sørget for en EU-forordning som gir ekstra prioritet til gruver for grafitt og andre mineraler som trengs til elbiler, batterier og vindturbiner. Og den trer i kraft i dag, mandag. Flere gruver i Sverige er helt nødvendig. En grønn omstillingsbølge må følges av en gruvebølge i Sverige. Det handler også om å redusere avhengigheten vår av land som Kina. Det messer Ebba Busch, som er energi- og næringsminister, samt visestatsminister i Sverige. Og det er elitens definisjon på demokrati. Gjør det motsatte av det folk vil. Vil de ikke, så tving dem å ødelegge deres ressurser, kultur og autonomi snarere enn senere. Og for de som måtte lulle seg inn i overbevisningen om at det er så mye bedre i Norge, de skal nå få en frekk oppvåkning. Og den skal jeg selvfølgelig ikke stå for alene. Velkommen, Christian Skau. Takk for det. Hei, hei. Alt vel i Italia om dagen? Jo, takk. Og du? Jo da, vi kjenner på klimaendringene her, Christian. Det er, vi må begynne å spise mer fluer, vet du. Skal vi ha mindre pollen og litt kaldere vær? Ja, jeg ser frem til det. Men det messes altså om demokrati og trussel mot demokratiet og andres nasjonalgrenser og hvor viktig de er å beskytte, mens våre egne de forvitrer jo. Og Norge er jo ikke bare en EU-koloni. Vi har nå også offisielt blitt en jihad-koloni som belønner jødehat, jihadisme, massemord og voldtekt. Og ikke bare fordi vi terrorister hit betaler millioner på millioner av kroner for å holde liv i et terrorvelde, men vi sørger jammen for at de er et steg lenger med ambisjonen om et verdensomspennende islamsk kalifat. Altså å anerkjenne Palestina som egen stat. Christian, du sier jo at Palestina-psykosen er den definitive avsvergelsen av Vesten. Og det er vel det rette begrepet, altså Palestina-psykose. Og den lider jo både Jonas Gahr Støre og Espen Barth Eide av. Du får protestere hvis jeg tar feil, men har ikke Palestina hatt selvstyre siden 2006? Ja, jeg vet ikke helt hvilket år vi skal regne. De har jo hatt en grad av selvstyre fra nok så kort tid etter Oslo-prosessen, som kulminerte med Oslo-avtalen i 1993. Det som skjedde i 2005 var det vel, var at Mahmoud Abbas ble utnevnt til president for det som da, fra da av het den palestinske selvstyremyndigheten. Så det var vel første gang man brukte det begrepet. Det som var før var vel mer sånn, ja, det var en form for styre, men veldig begrenset da, liksom politioppgaver og sånn. Og fra 2006 så holder man da det første valget, og valg som Hamas vinner. Og, men ja, det har da vært en form for selvstyre, og det var jo noe av hensikten med prosessen, at dette skulle da lede frem til en tostatsløsning, for man tenker seg da at hvis denne selvstyremyndigheten begynner å minne stadig mer om en vanlig stat, så er det da en naturlig overgang og, ikke sant, slutte fred og lage tostatsløsning etter hvert. Men sånn gikk det jo ikke, det vet vi jo nå, men dette er jo, det er jo et veldig langt bakteppe da, forut for Oslo-prosessen også. Ja, altså, man snakker om denne tostatsløsningen. Vi hører mye om den her i Norge fra altså, omtåka politikere som det virker som ikke aner egentlig helt hva de snakker om, utrolig nok, i og med at de er så dypt inne og har vært så dypt inne i disse såkalte fredsprosessene. Men altså, hvor står egentlig Jordan i dette her? Fordi er ikke Jordan det arabiske motstykket til det jødiske Israel? Jo, for så vidt. Da går det jo egentlig tilbake til
den delen av historien som har å gjøre med starten på Israel. Men det er jo en mye lengre forhistorie. Altså, det har jo bodd jøder i dette området helt siden tidenes morgen, ikke sant? Altså, de fortellingene vi kjenner fra Bibelen, oldtidens Israel. Det første tempelet befant seg i Jerusalem. Det ble ødelagt av babylonerne 500-600 år før Kristus, ikke sant? Siden har området vært styrt av assyrere, persere, romere, så falt Vesteromerriket, bysantinere, og så kommer det en lang periode fra, når er det, ca. 1500-tallet med muslimsk dominans. Og det ottomanske riket har jo kontrollen over det som i dag er Israel frem til første verdenskrig, da det riket faller og britene tar over kontrollen. Og dette er viktig å få med seg, fordi det at Jerusalem og Palestina og Israel for øvrig har vært så lenge under muslimsk herredømme, for nidkjære muslimer så betyr det at det området er muslimsk for all fremtid, og hvis det skulle komme i skade for å komme under andres kontroll, så er det noe man må få slutt på før eller senere. Alle er tålmodige, så denne detaljen er veldig viktig. Altså. Så det som skjer da med britene er at de erklærer, deres utenriksminister Lord Balfour erklærer, hvilket år var det? 1918 kanskje? At jødene bør få et nasjonalhjem på sine historiske områder. Og dette skjer jo parallelt med fremveksten av sionismen, altså denne tanken på at jødene bør ha et nasjonalhjem på disse kantene, på sine historiske områder. Og det er da en stor innvandring av jøder, helt fra, skal vi si, århundreskiftet 1900, og frem mot 2. verdenskrig. Etter holocaust så øker det selvfølgelig voldsomt. Så vi kommer jo da til et punkt i historien som er veldig viktig, og det er i det britene sier at nei, vi kan ikke bestemme over dette områdets fremtid, det må vi overlate til FN. Og FN lager da en delingsplan for dette området som er en palestinsk del og en jødisk del. Jeg vet ikke om vi har kartet over FNs delingsplan liggende klart, Lars? Legger det. Ok, uansett så her vil man da legge merke til at palestinerne ble påtenkt et mye større område enn det de har i dag. Men da denne delingsplanen skulle opp i FN, så gikk alle de arabiske statene imot. Nå endte det likevel med at FN vedtok delingsplanen som Israel hadde akseptert. Og hva skjer umiddelbart etterpå? Det er at alle de arabiske statene går til krig mot Israel. De taper den krigen. Israel erklærer seg da som uavhengig stat i 1948. Og i 1949 så blir det da en våpenhvile i krigen, og da er de palestinske områdene redusert til noe klart mindre enn det de var i henhold til FNs delingsplan. Denne våpenhvilelinjen fra 1949, det er jo nå det som Spania, Irland og Norge mener skal være den nye grensen da, i tostatsløsningen. Og det er selvfølgelig helt illusorisk, fordi det kommer aldri Israel til å godta. Ikke bare fordi det ville være helt uholdbart sett fra et sikkerhetssynspunkt, men også fordi det er en krig etterpå, i 1967, seksdagerskrigen, hvor de gjenerobrer Jerusalem. Og det vil si at da gjenerobrer de det området hvor tempelet sto, og hvor altså Vestmuren, Klagemuren, eller hva man velger å kalle den, står igjen den dag i dag. Det er også da restene av det andre tempelet som ble ødelagt på romernes tid.
Og dette her er jo noe de aldri kommer til å gi fra seg, selvfølgelig. Men det er også der problemet ligger, fordi da Oslo-prosessen kulminerte med forhandlingene på Camp David i år 2000, så ble jo da Arafat tilbudt en palestinsk stat. Og betingelsene for det var at han skulle få Gaza og Vestbredden, og så skulle da de skulle få Øst-Jerusalem som delt hovedstad, men Israel skulle da beholde kontrollen over Vest-Jerusalem og Gamlebyen. Det sa de nei til, ikke sant? Det var jo et tilbud som alle såkalte gode krefter mente var perfekt, og han sa nei. Nesten samme tilbud ble gitt av Ehud Olmert, som var Israels statsminister i 2008. Igjen så sa palestinerne nei, denne gangen ved Mahmoud Abbas. Og der står i grunnen saken. Palestinerne ønsker ikke å akseptere en permanent fredsløsning, som betyr at man anerkjenner Israels rett til å eksistere, og at man lar dem beholde sine historiske områder av Jerusalem. Og det er så mye man kunne nevnt fra denne historien, men det er en ting jeg har lyst til å trekke frem spesielt, og det var at da avstemningen om FNs delingsplan var over i FN i 1947, med godkjenning av delingsplanen, så marsjerte da de arabiske delegasjonene ut i sinne, og den arabiske ligas leder, som het Azam Pasha, han sa det at denne delingslinjen kommer ikke til å bli noe annet enn en linje av ild og blod. Og der har du på en måte, der står saken. De ønsker ikke å gi opp, men det har Israel nå skjønt, så det kommer aldri noen løsning. Nei, det kommer aldri noen løsning, og jeg synes jo det er interessant med denne historien av flere årsaker, Christian. En av de er fordi at når man hører på aktivister, altså husker jeg ikke hvem det var som sa det, men det var et eller annet om at det er palestina-aktivister, det er liksom, det er det som er mainstream nå, og det er mange som slenger seg på. Vi ser jo, de vet jo egentlig ikke hva de snakker om. Og de, mange av de bruker argumentet om at islam var der først. Og da må man jo bare le litt, fordi ja. De gjør det. Nei, men de har jo en moské der. Jo, men den er jo bygd på en synagoge. Altså, jødene vinner på walkover, hvis man skal begynne å dra inn religiøse aspekter og argumenter for eksistensen i Jerusalem. Og det kommer man ikke bort fra. Og så er man kjempesint for at det har vært krig, eller at man har fått kriga til seg områder. Men det er jo ingenting muslimer ikke har gjort fra før, når de har okkupert, erobret og revet ned og bygd opp moskéer oppå det de har tatt. Altså, uansett hvordan du vender og vrir på det i denne, hva skal vi kalle det, diskusjonen eller debatten om Palestina og Israel, så vinner Israel. Det er ikke noe. Dette er ikke noe ordentlig debatt, fordi at mange av aktivistene, de har jo ikke filla peiling på hva de snakker om. Altså, de snakker om from the river to the sea, og så kan de ikke forklare hverken hvilket hav eller hvilken elv det er snakk om. Og denne ignoransen er jo noe som den palestinske og den jihadistiske siden utnytter for alt det er verdt, ikke sant? De får med seg disse ignorantene i troen på at det handler om en rettferdig sak, men hvis du ser på den historien som jeg forsøkte nå å koke ned 3000 år til 3 minutter, så skjønner man at dette er mye mer komplisert. Og jeg mener, det er jo et banalt faktum at islam har eksistert siden 600-tallet, mens jødedommen fantes i tusenvis av år før den tid. Så man kan liksom ikke snakke om noe fravær av historiske rettigheter her. Og hvis man ser på det bildet av de israelske soldatene som akkurat har gjenerobret Jerusalems gamle by i 1967, og de står foran tempelmuren. Og du kan se i ansiktsuttrykkene på dem at for dem så er dette her et veldig beveget og hellig øyeblikk. Altså, de har for første gang på fryktelig lenge da gjentatt kontrollen over det som da var stedet for deres største helligdom. Så dette,
Dette stikker mye dypere for dem enn de fleste sekulære mennesker i Vesten kan forestille seg, og da i særdeleshet aktivister som, ja, de vet kanskje ikke engang hvilket kjønn det er, for alt jeg vet. Nei, nemlig. Apropos det du sier, altså, er ikke dette her Vestens trend? Er det derfor man har politikere som bygger opp under dette i ødeleggelsen av Vesten? Jeg tenker på, de har jo brukt islam og innvandring fra at de har hentet migranter fra islamske land til Vesten for å skape kaos. Det er den eneste konklusjonen jeg kan komme til, i alle fall, for det er jo en så stor kulturkrasj. De har altså kulturelt ødelagt landene våre, verdiene våre og historien vår. De rekonstruerer jo historien vår, disse lederne vi har. Og det er jo nettopp det samme de gjør i denne Palestina-Israel-forklaringen sin. Altså, de rekonstruerer historien. Altså, jeg har vært på sosiale medier og diskutert med folk, så er det sånn, men islam var der først. Det er så fordummende at... Men det er jo akkurat hvordan denne dekonstruksjonen av Vesten har skjedd. Det er jo en lang prosess hvor det, som det da sikkert både har vært vond vilje og uvitenhet og tilfeldigheter, men resultatet er jo uansett at vi er i ferd med å bli utlevert til palestinismen, og at de som forestår denne prosessen, de identifiserer seg ikke med Vestens røtte på noe som helst slags måte. Nei. Og vi skal ikke komme tilbake til Vestens røtter nødvendigvis, men vi skal komme tilbake til hvor, hva skal man si, inkonsekvent og hvor inkonsekvent norske politikere spesifikt, hvor inkonsekvente de er når de nå går ut og anerkjenner Palestina. Men, og Vestens politikere, men når det gjelder Vesten selv, så har de ikke den samme holdningen. Vi er tilbake etter en kort reklamepause. Hei! Vi i Dokument er glade for at du ser på Dok TV. Vi er det eneste virkelig konservative mediehuset. Støtt oss på Vips nummer 638941. Eller bli abonnent. Velkommen til oss. Det er interessant, som en av våre kollegaer sa, Christian, at det er de samme menneskene som støtter at palestinske muslimer skal få ha en nasjonalstat. At det er det ofte de samme som jubler for at nordmenn, franskmenn og tyskere ikke skal ha nasjonalstater. Hvorfor er nasjonalisme godt i Midtøsten, men ondt i Europa? Det er et viktig spørsmål. Og videre så har jeg lyst til å stille deg følgende spørsmål, og kommer en hel rekke spørsmål her. Hvis vi skal anerkjenne stater, sånn, hvorfor skal vi bare anerkjenne det i Midtøsten, og bare når det gjelder en jødisk stat? Hva med Catalonia i Spania? Hva med Transnistria i Moldova? Hva med Sør-Ossetia? Hva med de to sistnevnte har jo operert som egne stater lenge. Hva med Tibet? Hva med kurderne? Skal de få egen stat? Skal Grønland i Oslo eller Groruddalen bli en egen muslimsk stat? Og hvorfor er ikke Nordkalotten en egen stat for samer, Christian? Nei, dette er jo et mysterium da. Altså, hvordan klarer man å, skal vi si, operere med to forskjellige kretskort oppe i hjernen, litt avhengig av hvilken situasjon man ser på. Så jeg mener jo at dette er noe som bør utredes av psykologer da. Men det kan virke som at de historieløses og nasjonsløses støtte til nasjonskamp andre steder har å gjøre med payback time. Da. At det skal gjøres godt igjen for urett, ikke sant? Det er jo en fransk filosof ved navn Pascal Bruckner som har satt et ord på dette her. Han kaller det for i en bok med titlen Botferdighetens tyranni. Altså, hvis det er noe gærent noe sted, så er det noe vi har skyld og ansvar for, og vi må rydde opp om nødvendig ved å utslette oss selv. Dette er vel en slags
Det kan være en slags kristendom på avveie, kanskje. En sånn ekstrem ideologisert, selvutslettende avart av kristendom. Jeg tror det må ligge noe der, fordi... Men den holder ikke helt det heller, for da skulle man jo gitt samene en egen stat, for de har jo også vært gjenstand for urett, ikke sant? Så jeg tror kanskje handler det om da fiendtlighet til Vesten, rett og slett. At vår blotte eksistens er bare et resultat av en hel masse overgrep, vold og ja, rasisme, og, jeg vet ikke hva. Så da er det liksom de andres tur, da. Jeg vet ikke om det er noe der. Det er, i den grad det i det hele tatt tenkes, så tenkes det kanskje så banalt, da. Ja, jeg tror jeg har sagt det ved en anledning tidligere, men da jeg startet på Universitetet i Oslo, så hadde jeg et emne hvor vi gikk inn på ekstrem feminisme, og de mente jo at menn skulle undertrykkes i 100 år for å gjenopprette balansen, så det er vel noe av den samme ideologiske forankringen der, da, som det er i det du snakker om her. Og så må du ikke glemme det at det er ikke bare kristendom på avveie, altså vi har jo blitt lært, eller i hvert fall min oppfatning i skolen, når vi lærer om Jesus, han er jo litt naiv og sånn, og offrer seg for alle andre, og det er jo ikke sånn det egentlig er. Altså, ja, han offrer seg for menneskeheten, men han er jo slett ikke noen naiv type. Han snakket jo Roma midt imot, bokstavlig talt. Men så har du da også amoralen, og så har du da ingen omtanke for eget folk eller egen familie, for den saks skyld. Altså, det er ikke så lenge siden folk... meldte inn familiemedlemmer for å ha for mange på besøk, når staten sa at du får ikke lov til å ha mer enn 5 personer på besøk. Ja, jeg tror det ligger noe der også, at hvis du har hatt et noenlunde lykkelig liv med familie og lokalsamfunn og sånn, så lærer du å verdsette sånne ting. Men det virker som om de som har kommet langt opp i makthierarkiet, at de på en eller annen måte har, skal vi si, fornektet sine røtter. De tar avstand fra det de kommer fra, ikke sant? Norge er jo fullt av småsteder, og så havner man i Oslo, og så synes man liksom at hele resten av landet bare er noe forferdelig ræl, og så sosialiseres man inn i en maktklikk som da er rede til å bare gi bort resten av landet i en slags... kolonisering som de selv da kanskje kan administrere. Altså jeg tror det må stikke noe psykologisk under her. Altså jeg kan ikke se noe rasjonell forklaring på det i hvert fall. Jeg er enig i det, og så er det jo også noe med det at altså kommer du fra småbygda i Norge eller andre steder for den saks skyld, så er det kanskje noe befriende med å komme til byen hvor du er anonym, og det er det jo mange som sier at de verdsetter den følelsen av anonymitet når man kommer til større steder. Men det er ikke dermed sagt at bygdesladdere ikke finnes bare på en litt annen skala. Altså, man gjør noe med mennesket, litt sånn som internett. Altså, man snakker om alle disse nettrollene som sitter rundt omkring og slenger ut kommentarer klokka 2 om natta etter en flaske rødvin og er ordentlig ufine. Altså, det blir jo litt det samme da. Man mister litt av den hemningen man har overfor sine medmennesker. Bygdene finnes overalt, vet du. Uansett om de er digitale, eller store eller små. Den største bygda i Norge er jo ikke noe mindre, har ikke noe færre av disse defektene enn de minste. Så, men du vet, det er noe med det å tiltrekkes av makt. Hvis de som etterstreber makt, de er jo ikke nødvendigvis våre beste menn og kvinner. Og det er jo en grunn til at man har tenkt i Vesten, man tenker kanskje ikke det lenger, men lenge så tenkte man det, at makt er noe litt skumle greier, som man helst bør holde noenlunde i sjakk. Checks and balances, makter som kontrollerer hverandre, kritisk press og så videre, men dette er jo da dessverre for lengst et tilbakelagt stadium. Så vi får begynne å rykke tilbake til start. Rykke tilbake til start høres ut som en god idé, for det er jo bare Midtøsten som betyr noe for majoriteten av norske politikere, og Midtøsten og Ukraina, legge til Ukraina her også. For på 17. mai så ønsker jo Espen Barth Eide, altså vår utenriksminister, alle gratulerer med homodagen.
mens nordmenn lurte på om han hadde glemt at det var Norges bursdag. Ja, jeg skal ikke si hva jeg tenker om det. Og gratulere nordmenn, det blir kanskje for omtenksomt, og som den psykopaten han tilsynelatende oppfører seg som, så slår han kjerringa og forventer en kjærlighetserklæring. Vi skal se et bilde her fra en sak hvor han da sier: «Vi har en kjent uenighet. De har vært uenige med mye av vår kritikk av dem. Vi ønsker å ha en god relasjon, men vi ønsker ikke å la være å si det vi mener, og være tydelige om det som er riktig. Men jeg tror ikke det diplomatiske forholdet er dødt», sier Barth Eide til Vårt Land etter at Israel forståelig nok ble rasende på Norges anerkjennelse av og hyllest til Hamas sitt massemord den 7. oktober. Sånn skaper jo gode relasjoner og fred, eller hva? Barth Eide, han sier at han med hånden på hjertet mener at det vil være bra, Christian, for det israelske folk om de fikk løst konflikten med en palestinsk stat. Og da forstår vi jo hvorfor norske politikere elsker å fylle landet vårt med fiendtlige folk som ønsker oss vondt, gjør vi ikke? Ja, det sier jo ganske mye om den mannen at han mener det er nødvendig å fortelle Israel hva som er lurt å gjøre for å få noenlunde hyggelige omgivelser i deres egne nærområder. Altså, nå må dere høre etter her. Det er best for dere om dere klarer å få til fred. Men det er jo en fornærmelse mot intelligensen til noen som besitter mye mer av det enn han selv gjør. Jeg synes Israel egentlig er veldig høflig, fordi de kunne ha gått knallhardt ut mot Norge for å ha drevet terrorfinansiering av Israels fiender. Gjort det i mange tiår, sløst bort milliarder av kroner på det. Så det blir litt som, altså Ted Cruz sier jo til Biden at du har vært med på å finansiere 7. oktober. Og det kunne man like gjerne sagt til Norge, og så for Barth Eide så er dette her da personlig, fordi at da han ville reise til Israel etter 7. oktober, så fikk han ikke lov til å komme. Så han nektes innreise i Israel og insisterer på at diplomatiske forhold ikke er dødt. Kanskje ikke til Norge som helhet, men til Espen Barth Eide så er det dødt, dødt, dødt. Det kan man jo bare slå helt fast. Og det er litt kjedelig for han, fordi hans karriere består jo i å være stjerne i det norske fredsdiplomatiet såkalt. Så dette er så viktig for ham at om verden går under i forsøk på å realisere det, så er det han knekkende likegyldig. Men Christian, vi har kommet til veis ende, og da tenkte jeg det at jeg skulle minne dere som ser på om følgende. Dere må huske at Ukrainas grense er den eneste viktige grensen i Europa. Det er ingen andre som betyr noe. Ikke engang EUs yttergrenser. De har ingen verdi, med mindre de grenser til Russland. Og hvordan tissen din ser ut definerer ikke hvem du forelsker deg i eller din kjønnsidentitet, ifølge Marianne Gulli, altså styreleder i FRI i Oslo Viken. Så da er det bare, men det er også viktig å operere tissen din sånn den ser ut som det du vrangforestiller deg at du er. Og det til tross for at selvmord, som de hevder de unngår ved å operere på disse mentale lidelsene, øker altså med 12-gangeren ifølge en ny studie. Og hvis du trodde at Norge ikke spilte noen viktig rolle i globalfascistenes sammensvergelse, kan det være greit å vite at Børge Brende har styrt World Economic Forum på vegne av Klaus Schwab det siste året, og at han mest sannsynlig nå tar over for Schwab når han krabber tilbake inn i det mørke hullet han kravlet ut ifra. Med det, Christian, tror jeg vi har fått en oppsummering av hva som har foregått de siste 24 timene. Mer kommer til å komme når Børge Brende skal ta over den der grå Mr. Evil-dressen til Klaus Schwab, tror du ikke? Ja, det blir nok moro. Da har vi mye å se frem til, tenker jeg. Vi får nesten starte opp med litt humor igjen, tenker jeg. Tusen takk til dere som ser på for at dere var med oss i kveld, og så sier vi på gjensyn. Takk for det.